Jeg hører meg selv synge. Sangen som alltid tek meg til steder jeg ikke visste om. Ei jente framfor sola. Det er Tikva. Hun får meg til å synge bedre enn noen gang. Jeg står på mitt eget hjerte og syng. Dette er meg og ingen andre. Dette er min tid. Etterlyst Jesus blir en framsyning der vi prøver å vise de ulike Jesusene som har vært gjennom historien. Alt fra den strenge Jesus som var imot langt hår til den kule Jesus som var for langt hår. Så venter et hav av ild og vaken lenge, Jesus min. Takk skal du for helvete ha. Starter med at en ung mann oppsøker en kirkegård. Han har et slags sammenbrudd. Det kommer en kvinne. Det er tydelig at denne kvinnen og mannen kjenner hverandre fra før. De innleder fort et forhold. Han er jo gift, så det er et hemmelig møte, eller det utvikler seg til å bli et hemmelig møte ettersom de setter ord på den erotiske tiltrekningen og lengselen de har hatt etter hverandre siden sist de møttes. Påfølungene er litt rare, og de er litt frekke også. For eksempel, de prøver å poppe popcorn med bensin og en fyrstikk. Vi er i fantasiuniverset du har oppi her. Fridommens Vegard, oppvarmingsspørsmål. Vi vært testa. Altså er vi. Ja, i vår tid kan det nesten verke som om noen eller noe ønsker å teste oss alle sammen. Men hvorfor egentlig? Og ikke minst, hvem er det som egentlig tester testeren? Du kan tenke deg om fra nå. Lykke til. Her på scene 3, hvor vi er nå, skal det selvfølgelig også skje veldig mye. Her går veldig mange forestillinger i repertoar. Vi har hatt fantastisk oppslutning om denne scenen de siste 5 årene. Vi har femdoblet besøket her. Vi hadde over 15 000 mennesker inn i fjor. Det er vi veldig stolte av. Vi har 3 nye spennende premierer i høst. Den første er Festning Europa. Litt senere, i oktober, så har vi premiere på Trine Falks Draum om våren. Og så avslutter vi premieresesongen her på scene 3 med Nick Paynes Incognito.